Ja, Kjetil Knudsen, et par dager igjen til ny seriekamp mot serieleder Lillestrøm. Hvordan har uka etter cupfinaletapet vært for dere selv? Nei, vi har i hvert fall vært flinke å jobbe nå. Vi prøver å få litt flere verktøy i skrinet vårt, og så er det å få folk opp igjen og like det å stå i nye utfordringer. Motstanderne endrer spillet sitt, det har vi vært med på mange ganger før, men først og fremst så må vi få litt tilbake energien og kraften, og det skal til for å være Bodø-Glimt, og det prøver vi å gjøre noe med hver eneste dag. Lillestrøm ubeseiret i Eliteserien til nå, en kamp er spilt en Glimt-rykt nok, 6 poeng mer på toppen av tabellen der, men de har et tap, det var her i kvartfinalen i cupen. Forventet du et annet Lillestrøm-lag enn det som var for en drøy måned siden? Ja, altså, det er i hvert fall, jeg tror Lillestrøm erkjente veldig hvor de var i den kampen, og det er i hvert fall veldig tydelig at de har fått et løft etter den kvartfinalen mot oss. Og det, mens vi har kanskje hatt litt motsatt kurve, med noen unntak. Så jeg tror det blir en litt annen kamp, ja. Et Lillestrøm-lag som jeg tror er veldig revansjelysten, og kanskje de har noen nye virkemidler som de vil teste ut. Jeg vet ikke, det må de bestemme, men allikevel så mener jeg at det aller viktigste for oss er at vi satt overfor oss selv og de som er glad i Glimt, at det er et mer offensivt, et lag med mer selvtillit som kan beherske ulike motspill. Det er vel egentlig det viktigste for meg. Lillestrøm er revansjelysten, sier du, men du høres litt revansjelysten ut du også da? Jeg har lyst til å bli litt bedre hver dag, jeg. Og så er det nye prosesser og det er mange meninger, men jeg tror vi er veldig klar på og tydelig på hva som skal til for å komme tilbake igjen. Men, og så tror jeg vi skal også være klar over at det å holde folk på sitt beste over tid med det grunnlaget vi har og en del nye spillere, det er utrolig krevende. Men jeg er revansjelysten hver eneste dag, og det håper jeg spillerne. Og hvis vi gjør vårt ytterste hver dag, så blir vi litt bedre, og da blir også fremgangen deretter. Det snakkes mye om at lagene nå har knekt Glimt-koden. Har du begynt å knekke koden for de som har knekt Glimt-koden? Ja, det er klart at jeg forstår at folk sier det. For det at vi har vært veldig forutsigbare i spill mot det høye presset. Så har vi jobbet litt med det, og vi har møtt det veldig mange ganger før der vi har vært ganske gode på det. Men vi vet litt årsaken til at vi ikke er så gode å håndtere det. Og så får vi bare se utviklingen på oss, på motstandere, om vi klarer, som vi har gjort før, å håndtere det. Men jeg er i hvert fall, vi jobber i hvert fall veldig, veldig godt og tydelig med at vi skal få det til. Så blir vi tvunget til å gjøre noen endringer på laget. Det er skader, det er suspensjoner. Hva gjør det inn mot en sånn vektig kamp mot et såpass bra lag? Nei, det er noe en del av gamet. Vi kan ha mange meninger rundt det, men det er noe de som er ute. Vi har spillere i den stallen som kan komme inn og gjøre en god jobb, og det er en mulighet for de, og det er en mulighet for laget, og det er alltid sånn det er fotball. Så det blir alltid spennende å se nye spillere og nye konstellasjoner, og noen ganger får du veldig gode svar, og det håper jeg at vi får på søndag. Helt til slutt, det er solgt drøyt 4000 billetter til kampen mot Lillestrøm på søndag. Jeg regner med at du håper det kommer enda flere enn det. Ja, det er jo hyggelig at det er solgt 4000, og nå er vi kommet til fredag. De opplevelsene vi har hatt og de kampene som har vært på Aspmyra det siste har vært fantastisk. Helt fra kvartfinalekuppen, hjemmekampen mot VIF, Rosenborg-kampen, utrolig stemning. Og det, så hvis de 2000-3000 neste nå melder seg på, så blir det utrolig gøy å komme på Aspmyra. Og hvis vi skal også by litt opp til dans på det som foregår ut på feltet, så ut på banen, så håper jeg virkelig at folk tar turen. For det at, da er Aspmyra et fort. Det har det vært over lang tid. Og det er de 11 og de rundt laget, den 12. mann som gjør om, eller så avgjør om det blir sånn. Så please, kom på Aspmyra. Vi trenger hver eneste person. Du ser at Aspmyra er et fort. Jeg satt og telt litt hjemmekampen. Jeg går 20 på rad uten tap her hjemme på Aspmyra. Det begynner å se veldig bra ut, sånn hjemmebanestatistikken i hvert fall. Ja, det er jo veldig bra, men
det bygger jo selvfølgelig en trygghet, en selvtillit. Og så må vi vite at det krever utrolig mye av oss for å gjøre den statistikken bedre òg. Og det er liksom det er det vi må ha fokus på. Det ligger bak oss. Vi har en fin erfaring med det, men vi må ønske å bli bedre hver eneste dag. For plutselig er det ikke godt nok lenger. Så vi må være mer fremme i skoene enn det motstanderne. Det er en god medisin. Lykke til på søndag. Likeså.